Jolly, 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 jolly. Drekk eitt það, svo varst styrst. Drekk Jolly. Jolly, Jolly, Jolly. Stýtur tjú an konteinar, ja? Ja. Drekk Jolly. Erstu fjaldur mittlen troll? Drekk Jolly. Erstu heimleisur og leutar etter mæte? Ja. Drekk Jolly. Erstu a vi til Svínoy vi bil? Ja. Drekk Jolly. Erstu vi har sleg? Ja. Drekk Jolly. Ja, hei, vi og stater og fuklafere, og vi færa inn i hetta hus at spyrja og en ungan drong som øyder Bjarstur Nøvn nekker spurningar. Kom vi. Bjarstur Nøvn, hvordan går det? Jeg kjenner ikke kjøret, ja. Og hva bor du? Jeg bor i Pakistan, men jeg bare vet ikke når jeg bor der. Og hvordan ser du det klarer deg om dagen? Jo, andre bruser seg i kjempe og bruker make-up. Men jeg var ikke mer i kjempe, nå i Jolly, men. I Jolly? Ja. Og til kanskje jeg tror du ser så unger ut? Ja, det gjør det som er for mye. Ja, det er som en hest der, jeg vet ikke. Du, kan du demonstrere for dere om kusse til brusa där. Ja, kom vi. Kom. Ja, här sjuka tid i Bjärstur standa och brusa så här vid Jolly. Som du sjuka så kollar de om allan kroppen och han färsko läckra nu som en hästar rev. Jolly. Jolly, Jolly, Jolly. Drick Jolly och du förstår damer. Jolly, tjeta nu bæst du i FK for en utsikker film og fest, batteroi fylltja ikkje vi. Bang, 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 boom, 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 bang, bing, bang, boom, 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 bang, bing, bang, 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 bang.